God morgen folkens, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny vlogg. Åh, i dag er det en nydelig dag, og faktisk, ja, det er en fin begivenhet. Klokken er nå 7:55. Jeg er på vei til skolen for aller første skoledag. Jeg har ikke en vanlig skoledag i dag. Det er de neste tre dager nå, så skal jeg og elevrådsstyret ha såkalte planleggingsdager. Der vi skal planlegge aktiv skolestart og sånne ting for førsteklassene, men også fikse klart alt av plakater og sånn til skolen. Ja, fikse alt egentlig. Så det er det jeg skal nå. Nå er jeg på vei til transisjonen for å ta toget til skolen. Jeg er sammen av skolen, så blir de jo kommet tilbake, men det er også ganske digg med ferie. Jeg mener at det er veldig viktig å være positivt innstilt på skolen. Det er ikke noe vits å være negativt innstilt på skolen, for da bare gjør det verre for deg selv. Så dette året så skal jeg gjøre dette skoleåret til det beste skoleåret jeg skal gjøre dette skoleåret til det beste skoleåret jeg noensinne har hatt i hele mitt liv. Så året 2017-2018 skal bli dope as fuck! Og 2017 har vært det sykeste året i karrieren min så langt, og jeg bare gleder meg til 2018. Og jeg håper at skolestarten igjen kan føre til mye bra. Ok, vi stikker. Vi er på skolen nå, og gjør litt elevrådsarbeid. Nå er jeg ferdig med det jeg skal gjøre, så nå ligger jeg chillet. Klokken er 13:30. Jo, nå gjør vi det. Men det er ikke palmeolje i Nutella. Og da var jeg ferdig på skolen. Eller ferdig med det vi skulle. Så nå skal jeg hjem igjen. Eller, nei. Jeg skal til... Jeg skal til Simon. Og der var jeg plutselig kommet meg til Drammen igjen. Jeg er nå på åsiden for å ta en tur hjem til Simon, for vi skal filme en video, og vi skal finne på noen tull. Vi skal filme en veldig morsom utfordring i dag, som jeg glemmer veldig mye til at dere skal se. Det er en liten idé som vi fikk hjelp til å komme på med, som ingen andre på YouTube har gjort, tror jeg. Det skal bli gøy. Nå er jeg på vakre åsida, det er sånn... Det er stupet her. Der er det... Det funker. Det er varmt. Det er sånn 20 grader. Det funker. Hva faen fikk gammelt her? Faen mye som fucker? Nei, helt ærlig. Det er ikke ferdig nå. Nå filmer du meg. Jeg heter Teie MC. Hva har du å si til et forsvar? Hva har jeg å si? Nei, ikke ta med det. Jo. Nei, ikke ta med det. Folkens, kameraet er ødelagt. Det bruker sånn seriøst et minutt på å åpne seg. Ikke bruker sånn 20 sekunder, men 30 sekunder. Det er dritirriterende. Hallo, gå bort da! Kamera åpner seg! Simon, vær så god en ball. Du er tøff som kasseball. Nå har jeg nettopp vært hos Simon, og er nå på vei hjem. Klokken er 8:45. Nå skal jeg gjøre skolearbeid, tror dere jeg. Jeg har noe elevrådsarbeid som jeg er nødt til å fullføre. Litt kjedelig, men nå har jeg kommet meg hjem, og jeg sitter og jobber. Og jeg sitter og jobber på Donut, som vi har på skolen vår, som du sikkert har sett i tidligere blogger. Jeg har nå laget dette designet her, som er så midlertidig for nå. August, og...
Jeg liker det. Det er sånn kult, det er logoen til Lillestrøm, og så elevrådsstyret. Og så forskjellige sånne kategorier, ja, som vi har. Det er kult, sant? Ja. Jeg synes jeg kunne levert en skikkelig blogg til dere i dag, men jeg kan ikke det. Jeg har nesten ikke blogget noe i hele dag. Jeg har ikke gjort noe hjelp på skolen. Kameraet mitt ble fucka. Det har liksom vært en veldig kjedelig dag. Og det er liksom dager som det her, der jeg virkelig ikke helt har lyst til å legge ut bloggen. Men jeg må bare legge det ut da. Jeg må få det ut hver dag. Men det er litt kjipt, for at jeg ønsker å lage det beste innholdet jeg kan. Og ha muligheten til for dere da. Og gjøre morsomme ting. Og få dere engasjert. Men på dager som det her så går det bare ikke. Og det ønsker jeg å beklage, men jeg prøver i hvert fall. Og håper det går fint for nå, og så prøver vi igjen i morgen. Prøver en dag etterpå. Nå er det to dager igjen på dere, som ikke i morgen, men i overmorgen. Så kommer ettårsjubileumsvloggen min. For da har jeg lagt ut videoer i ett år. Eller liksom, da la jeg opp min første video for ett år siden. Så, og så møter jeg Martin. Kanskje det er gøy, så stay tuned for that. Uansett, nå har jeg klokken mye. Jeg må rett og gjøre vloggen som vanlig. Ja, det gjør jeg. Takk for nå. Ses i morgen. Klokken 15:00. High five.